Da er det 18. desember, da. Da, folkens, da er det 18. desember, da. Så da skal jeg bare passe litt på litt her, det, da. Nei, jeg skal jo på sporjakt, ja. Det var det jeg skulle. Du har tenkt med sporjakt. Hei. Nå er det meg, nå. Jeg flyr med vinger også, ja. Jeg skal reise med ving. Ving er flyskridskap, ja. Jeg tar med meg billetten, og så går jeg her med billett. Å ja. Hva er passord igjen? Ok. Skal jeg reise til Thailand? Du skal reise til Thailand, ja. Flyet går der borte. Vaktpassasjer er nå. Jeg kan være vaktpassasjer. Ja, det er greit. De kan bytte litt på det. Ja, jeg må ta en gang nødspassasjer. Ja, det skal du følge til. Nei, hunder skal ikke reise. Ja, men jeg vil reise. Nei. Nå med hunder er inne. Nei. Rulleskøytene av. Du står alltid på rulleskøyter. Nå kan du stå på rulleskøyter etterpå. Ok. Jeg tar med av det der, så går jeg. Nei, men det er alle der. Ja, da får du lov å ha på rulleskøyter. Hallo? Jeg skal reise med ving, ja. Ja, du skal reise med ving, ja. Hvor er det du skal reise? Jeg skal reise til Nederland, ja. Til Nederland, ja. Flyet går der borte. Ja, tusen. Nei, jeg skal reise til Tyrkia, ja. Du skal reise til Tyrkia, ja. Det flyet går der borte. Ja, tusen. Nei, jeg skal ta flyet til Sverige. Ja vel. Ja, vær så god. Takk. Da har du flybillett. Nei, jeg skal fly til Finnmark. Du, Finnmark, er det der du hører hjemme, eller? Nei, jeg skal på juleferie. Ja. Du skal på juleferie. Vær så god. Takk. God tur, da. Takk. Nei, barn akkurat til å reise alene. Ja, men jeg skal reise. Har du med deg mamma eller pappa eller noe sånt nå, eller? Nei, ja, men jeg har med meg kjæresten min. Hvor er hun, da? Kjæresten. Fing. Ok. Hvor gammel er du, forresten? Jeg er 10 år, jeg. 10 år? Ja, da kan du ikke reise alene. Du vet å ha med deg en voksen eller familie, eller noe andre ting sånn. Hvor er kjæresten min, da? Se. Nei, du er ikke kjæresten min. Ja, men jeg står i kø, ja. Ja, jeg bare venter til du er ferdig, ja. Ja, nå må jeg nesten ta neste passasjer her, for det at du nå begynner å få litt dårlig tid nå. Lete til kjæresten min, du. Ja, jeg gjør det. Jeg gjør det. La han komme forbi. Ja. Hva er det du skal da? Jeg skal reise til Tyrkia. Til Tyrkia du også? Ja. Ja. Ja, da kan du reise. Ja. Ja, skal vi se. Ja, beklager for at det tok litt lang tid her. Ja. Jeg måtte bare sjekke flybillettene, skjønner jeg. Ja, det skal du få lov til. De der to er så... De er så teite, de, at de...
Ja, så du kan i hvert fall fly. De to er så teite drittunger og driver og skriver stygge ting om folk, vet du. Ja, det er sant det. Mm. Så da, ja, jeg har flybilletten. Vær så god. Tusen takk. Kan du høre nå, gå igjennom. Takk. Hva er det du sier? Mm. Ja, da banker vi det. Åh, Gud. Ja vel, så skal dere reise. Hvor er det dere skal reise til da? Vi skal reise til... Dette er Oslo Lufthavn, vet dere det? Ja, jeg vet det. Herregud da. Ja, jeg skal ikke mase mer nå, altså. hvor er det vi skal reise til da? Jeg skal reise til... til Mallorca. Til Mallorca, ja. Ja, det er greit. Da får du... Takk. Vær så god. Takk. Tusen takk. Du var snill til å være. Da får du denne gangen. Hallo? Jeg skal gjerne reise. Du... Skal du reise? Nei, jeg er bare her for å ta en titt igjen. Ja, det er noen som har gjort noen rampestrikker. Skal ikke du reise? Nei, jeg må passe litt på rampenissen, så ikke han gjør noe gærent. Ja, det skjønner jeg jo. Har du sett rampenissen? Nei, jeg tror han gikk den veien. Åja, tusen takk. Så da. Ella? Nå er det meg nå. Hva gjør du her? Jeg skal reise til Thailand. Til Thailand? Ja, jeg skal på ferie en tur, jeg. Ja. Flybilletten er her. Ja, takk. Vær så god. Jeg skal reise til Dinosaurland. Ja. Her er billetter til Dinosaurland. Takk. Skynd deg rekke fly. Skynd deg rekke fly, da. Ja, det skal jeg. Hei, jeg skal reise, ja. Skal du reise? Hvor skal du reise da? Hei, jeg er sammen med han, ja. Å ja, ja. Hvor er det dere skal reise til? Vi skal reise til Spania. Til Spania, ja. Vær så god. Tusen takk. Kom da, nå går snart flyet vårt. Å ja. Hei, jeg reiser sammen med en fyrfyrsle, ja. En fyrfyrsel er gratis, men du må betale. Hvorfor må jeg betale? Du har kjærlig dyr med deg. Åja, nå tar jeg... hvor mye koster det da? Koster 100. Ja, vær så god. Tusen takk. Sånn, nå rekker flyet. Ja. Hei, dere gikk i feil inngang. Hæ? Hvor er inngangen da? Den er der borte. Ikke der! Der borte! Ok. Ja, ja. Sånn kan det jo. Sånn kan det jo gå, gutt. Hei, jeg sjekker på Ving her, ja. Og da rurer jeg på om dette her er... jeg sjekker på Ving-appen, ja. Du sjekker på Ving-appen, ja. Er det noe jeg skal hjelpe deg med, eller? Ja. Jeg trenger hjelp til å bestille flybilletter. Ja, det skal du forløse. Sånn, da har du bestilt det. Ja. Og da har du bestilt til... jeg har bestilt til... til Estland, ja. Til Estland, ja. Vær så god, her er flybilletten din. Kos deg. Takk. Ja, da har jeg kommet tilbake. Da må du gå den veien. Det er helt feil vei. Hei, jeg skal reise til Spania. Jeg skal besøke bestemor, ja. Du skal reise til... hvor er det du skal reise til, da? Jeg skal reise til Italia. Ja, vær så god. Tusen takk. God jul, da. Takk.
Jeg skal reise til... Jeg tror jeg skal reise til Mallorca, tenker jeg da. Typ på ferie i Mallorca, ja. Vær så god, takk. Ikke noen rampenisse her, bare. Hæ? Jeg er Pikachu, jeg. Ja, jeg skal reise til... De reiste til verdensrommet. Åja, det er den veien da. Åja, takk. Hei, jeg skal reise til... Jeg skal reise til Danmark. Ja, vær så god. Tusen takk, her er flybilletten din. Takk. Jeg skal reise til England. Ja. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk. Postmoped. Jeg skal reise til Finland. Til Finland, da. Vær så god. Jeg jobber på Viappen, jeg. Du gjør det, ja. Jeg skal reise også til... Jeg skal fly til Bergen nå, ja. Til Bergen, da. Vær så god. Takk skal du ha. Jeg skal reise til Finland, jeg. Til Finland? Ja. Vær så god. Jeg skal reise til Nordpolen, ja. Du skal reise til Nordpolen, ja. Ja, vær så god. Tusen takk. Jeg skal reise til Nord-Amerika, ja. Nord-Amerika, ja. Ja. Har vi noen flybillett her, da? Da kakker jeg deg i hodet. Nei, da vær så god, her er flybilletten din. Jeg kaster brus på deg. Nei, da får du ikke gå i fly ombord. Ja, men, jeg tar ikke med øl, jeg. Nei, ikke i passkontrollen min. Nei, jeg bare skjøtte den i tax-free-en, jeg. Ja, det gjorde du faktisk. Du har en pose på det, så det... Går det fint. Vær så god. Takk. Jeg er jo i selskapet, ja. Du gjør det, ja. Ja. Jeg bare trenger litt hjelp. Hva var dette signaturet her? Det var den. Da ja, takk. Feliz Navidad. Jeg skal reise til... Jeg skal reise til Island. Til Island? Ja. Er ikke det kaldt der, da? Nei. Jeg skal ta med Norwegian, ja. Norwegian, ja. Der er det en fin fly. Ja. Takk skal du ha. Ja, da er Oslo luften stengt, da. Ok. Hva er det jeg skulle gjøre noe mer da? Nei, jeg skal reise ut til... Vent, jeg skal reise med fly da. Nei, jeg skal reise med fly, ja. Det er stengt dessverre. Åh. Rakker jeg ikke det nå heller da? Ja, men jeg skal... Hvor er det du skal reise den da? Jeg skal reise til Irland. Ja, vær så god da. Nei, jeg skal reise til... Nå er det slutt her. Åh, men jeg har jo lyst til å reise til England. Nei, det er stengt nå. Åh. Gammel mann. Nei, sånn snakker du ikke. Ok, da promper jeg på deg. Æsj, du promper på meg. Æsj. Rumpa på meg også.
Det er ekkelt. Da tar jeg med deg på do. Nei, du skal ikke drite. Du skal det. Uff, ja, da er det stengt her.